Velkommen tilbake til Ragecraft 3, der vi har ekstremt mange ting etter oss. Sake, vil du ha buen min, kanskje, hvis du skal være support? Endelig tok hun hintet som jeg prøvde et par ganger nå. Du, og du sier at jente ikke skal være eller dårlig på hint og sånt. Skal ikke hinte? Ja, du må ikke hinte selv da. Ok, for det jeg prøver da, er å gå opp i kanten her. Au. Der fant jeg faktisk en spawner med en gang. I veggen. Takk, mapmaker. Excuse me? Det tåler så ekstremt mye disse tingene her oppe. Det må være en spawner til der oppe. Lord, nei, det var dumt. Kan help? Jeg vet ikke hvor det er, kan? Jeg er på vei ned. Ok, der. Jeg fant alle døde scientisterne som kom ned i hodet på meg. Ok. Jeg tror jeg spawner ganske mange av de her. Ja. Jeg prøver liksom bare å finne en måte å komme meg til deg på. For der er en etasje til. Så en tredje etasje, det du sier. Åh. Jeg lukker døra, jeg. Jeg følte at det var nødvendig, altså. Ja. Det var liksom litt sånn slemme. Jeg prøver liksom å få litt oversikt her, men... Der, ja. Fant jeg alle. Jeg har tatt knekken på en del dead scientists. Jeg tenkte bare jeg skulle ta litt til, så skal jeg ta spawneren. Der ja. Spawneren er det. Ok. Au, kan du ikke? Jeg er opptatt med å lage sissy bar, sånn at saken blir stolt av meg. Jeg vet ikke hvor saken er hen. In a wall. Ok. Bak deg, faktisk. Ja, jeg bare prøver å gå ned og sjekke etter der jeg var. Ja, den siste borden har en liten funksjon.
Jeg tror faktisk det her var greit. Men det er et rom ned her. Du mener der jeg kommer fra? Var det den kista du sjekket? Ja, det var den potion sin. Åja. Oh, lord. Sånn. Er vi klar for å gå inn dit da? Det ser sånn ut. Sånn. Hvor er neste spårene da? Rundt huthjørnet der, men det er også en trapp ned her. Ja, jeg tenkte at hvis du bare la meg få lov å springe forbi. Ja, ja. Nå da! Jeg klarte en sissi, bare nå da! Nå har du laget vegg nå. Hvor kommer creeperene fra? De kommer antagelig fra den spawnen her. Oh lord! Forbi. Oh. Hvis du kommer den veien. Åh, jeg er her eller noe. Ok. Owie! Can you not? Jeg bare går og henter et kiste sånn jeg har ting og putter tingene inn i. Ja. Det er ikke så ekstremt mye ting, heller da. Nei, men jeg bare hadde veldig mye på meg. Hadde ikke vi en egen enn til det stedet? Nei, det var ikke en egen enn enda. Vi har ikke fått tak i den. Da heter det intersection 4 da. Ja. Aui. Du var vond. Der har vi 4. Det var den fantastiske brua vi har bygd da. Liker ikke du brua? Jeg sa noe fantastisk jo. Du, jeg kan ikke... Jeg får ikke lov å drepe den tingen. Nei, det er jo lov og regler mot å drepe ting. Hvilke ting er det du snakker om? Den mannen som skyter fakler. Nei, skyter ting. Laser? Ja. Ja, de har thorns. Ja, men jeg får ikke drept den, liksom. Jo, du må bare vente til han er klar til å bli drept. Da får du bli drept. Nå var han tydeligvis klar. Ok. Second run for å sjekke etter tingens saker. Jeg tok en spawner. Oh. Flott at jeg sprang opp i flamme i stedet for. Åh, oh, ja.
Åh, jeg digger den arcane striken. Jeg digger den. Den kunne vært bedre, da. Ja, men den kunne vært verre. Hei. Hei. Jeg tror jeg fikk redda det meste, altså. Ok. Vi har rustning. Ta-ta. Kan jeg få noen flere fakler? Jeg hadde ikke så mange, men det ligger på bakken der. Ok. Der er du. Ok. Har du gravd deg under sisseberg? Nei, jeg heter det. Ikke helt i alle fall. Er spåneren borte der tatt? Den som du prøvde å ta mens du døde, den tok jeg. Der, vann. Jeg glemte å ta med meg. Bøtte med vann. Au. Åh. Jeg ser noe som mangler. Ok. Der var den. Jeg fann. Du! Ja, du var trygg bak deg, var det ikke da? Nei! Jeg var trygg, helt til du fjernet det jeg sto og gjemte meg bak. Ja. Kan vi ha en regel om at du ikke skyter den i nærheten av meg? Jeg var ikke så nærme deg, ja. Nå må du gi deg vekk. Det var jo hele to blokker mellom deg og bomben. Ja. Jeg skal sette spåne en ekstra senere, tror jeg. Du kan kanskje ta med deg en seng hit, da? Ja, hvis du har noen flere senger enn den ene, da? Nei, vi har kanskje ikke det. For den andre sengen, den er jo for... Ja, jeg tar med den som er i Nexus, jeg. Ja. Ta med fakla og litt sånt, da. Hva? Skal du løpe, gutta? Siden jeg driver og plukker opp ting her inne, så synes jeg det. Så siden du... Rydder etter meg, så skal jeg jo ta med meg mer ting jeg kan rote med. Ja, ok. It's a deal. Hva nå da? Nothing. Her er bare litt flammehav. Ja, jeg lurer på hva som man skylder det. Ja, det lurer jeg jo på du. Not me. I didn't do anything. Det var fakler og litt mat. Hva mer? Var det noe annet du savnet? Det er pilig savnet. Pokker. Det er mat. Ja. Tid.
Ting begynner å skyte hverandre. Det er veldig praktisk. Nei. Vatten? Jeg var on fire og lite hjerte. Så det var forklaringen. Så derfor prøvde du å drukne meg? Ja. Ok. Ocean, ok. Jeg har lært av mine tidligere feil. There's monsters nearby. Ja. Har du mer kiste? Nei, det har jeg ikke. Ok, da har jeg ryddet litt i kista, ja. Jeg får ta ut rustningen min og bomba mi. Jeg er så glad for at den overlevde. Det er flere av dem, hadde ikke gjort det. Da er det så. Pass, der er ting som sikter på deg. Ja, ok, men det mangler buksa mi da. Ja, du vet at du lager litt sånn flammeting du da. Bare sånn du vet det. Ja, ja, men det mangler vel ingen buksa med. I'm doing the best I can. Og så mangler jeg en hakke. Ok, det er litt lykkesløs. Hvor gikk du den? Opp for å ta spånere som er i taket. Nice. Ah, ja. Jeg så hvor spåneren kom ifra. Ah, ja, døde igjen. Nei, sake! Jeg glemte å ligge i senga, ja. Monsters nearby, ikke sant? Jeg vil ikke gjøre noe mer på det. Begynner å bli veldig god på veien her, da. Jeg liker ikke det med de hodeskalletingene som de som har sånn dispenserhode-ting. Nei, for de skyter. Ja, og så hopper de. Ja, for de kommer over sysselbarnet vår. Ja, nå er det fordi at jeg panikerte mens jeg hoppet bortover da. Okay. Så det, nå er det bare... Men jeg vet at det er den siste som er igjen der inne. Ok. Hvor er det monster ved inngangspartiet da? Kan du dø da? Thank you! Det trenger ikke jeg noe hjelp til, du tar det på egen hånd. Hvor var du død nå? Du er rett her ute. Og der er det en sånn en, ja. Trappen din overlevde. Heks! Nei, søster. Da var det litt roligere her inne. Oppi de glasskolonnene. Så var det spawners.
Jeg skal komme tilbake igjen med kiste til deg. Ok. Og da ordner vi alt sammen til før neste episode. Yes. Ha det bra! Hei,